La meg først si at det gledelig at det var en økning i valgdeltagelsen ved årets valg. Som kommunalministeren også sa, så har det vært et lokalvalg med god deltagelse. Det 20 år siden sist vi hadde den samme deltagelsen. Så spørsmålet, hva kan vi gjøre for å øke valgdeltagelsen, som Laila Gustavsen er inne på? Jo, det mange ting en kan gjøre ved å legge til rette bedre. Enklere forhåndsstemmegivning, og så videre, og så videre. Men det jo et poeng da, som kanskje altoverskyggende, og det at det faktisk velgerne har en grunn til å gå til urnene, at det interessant å stemme, at det en politisk debatt mellom ulike alternativ, der velgerne vet at hvis det stemmer på det ene alternativet, så får jeg en slik løsning, stemmer på det andre, så får jeg en sånn løsning. Og da kommer jo hele spørsmålet, som dessverre kommunalminister stadig vender tilbake til, forholdet mellom stat og kommune, vil jo være også en viktig element i forhold til dette med valgdeltagelse. Fordi hvis kommunene har større selvråderett, hvis det har mer de skulle ha sagt, hvis det har større grunn til å gå, eller hvis det større mulighet for å påvirke utfallet av en sak, og at det faktisk kan avgjøres i kommunen, så skaper det økt engasjement. Og det kan vi se rundt i norske kommuner i dag, der det har vært klare alternativ, der det har stått og vippet, der det har vært interessante dueller mellom ulike ordførerkandidater, så ser vi også at det kan gi utslag på valgdeltagelsen. Jeg tror den politiske debatten, det politiske ordskiftet, det som avgjør om det blir økt valgdeltagelse. Og det kan vi også se på et annet parameter, nemlig fylkestingsvalgdeltagelsen kontra kommunevalgdeltagelsen. Det samme velgerne som altså legger stemmeseddelen sin i kommunevalgsurna, de kan legge inn i fylkestingsvalgsurna. Men allikevel så det nesten 4,5–4,7% forskjell i valgdeltagelsen mellom kommunevalg og fylkestingsvalg. Så når du da allerede står i valglokalet, har muligheten for å putte 2 stemmesedler i urna, så velger du kun å putte den ene. Og det ganske mange som da gjør det. 4–5%, det mange velgere. Og hva det et uttrykk for? Jo, det vel et uttrykk for at de kanskje ikke synes det så spennende og interessant å stemme ved fylkestingsvalget. Kanskje fordi de ikke kjenner noen kandidater. Kanskje fordi de ikke har barn i videregående skole, eller har noen særlige interesser. Alle har vel en vei de skal kjøre på, men det ikke sikkert de tenker på fylkeskommunen som veieier. Så jeg tror det har veldig mye å gjøre også med hvilke politiske oppgaver de ulike forvaltningsnivåene skal utføre, hvor interessant det å stemme. Og det kan man også se da ved å sammenligne stortingsvalgdeltagelse med fylkestings- og kommunevalgsdeltagelse betydelig høyere når det gjelder stortingsvalget. Og det fordi at velgerne vet at her i denne sal, i hvert fall i normale tider, så blir mye spennende saker avgjort, og det uansett om det flertallsregjering eller mindretallsregjering, så det her makta ligger i forhold til de store beslutningene. Når det gjelder kommunevalget, så vil velgerne vite om en kommune for eksempel har en diskusjon om å innføre eiendomsskatt, at da har vi 2 klare alternativ. Men i en del andre saker så vet de ikke det, fordi de vet ikke om staten ved fylkesmannen eller andre overprøver de beslutningene kommunen fatter, for eksempel en arealsak. Og det kan føre til at mange føler at vel, her det jo ingen som avgjør dette likevel, så det ikke så interessant å stemme. Så jeg tror det å revitalisere kommunen, gi kommunen større mulighet til å fatte egne beslutninger, ha større handlefrihet, slippe litt opp på de statlige retningslinjene og overstyringen, vil også kunne bidra til økt deltagelse. Så det da gjort en del eksperiment, holdt jeg på å si denne gangen. E-valg har vi jo diskutert før. Jeg konstaterer i hvert fall at valgdeltagelsen i de 10 kommunene som hadde e-valg marginalt lavere enn i de kommunene som ikke hadde e-valg. Altså valgdeltagelsen gikk litt opp i e-valgkommunene, men det gikk mer opp i de andre kommunene. Så noen sånn kjempesuksess i forhold til økt valgdeltagelse var vel ikke det prosjektet. Og når vi vet at forskere ved Statens regnesentral også har brytet seg inn i systemet og hacket det, så vel kanskje det et prosjekt som var litt prematurt, og som Navarsete sa, det helt avhengig av at den kan ha hemmelig valg. Jeg tror, som Laila Gustavsen, at i forhold til å nå ungdom, så sosiale medier viktig. Det så vi denne valgkampen med voldsomme treff på våre hjemmesider når det var interessante saker.
Det samme er naturligvis, det viktigste er naturligvis det personlige møtet med velgeren. Det er og blir det viktigste.